vi spot det er litt spesielt å stå her og spille i Norge for dere. Med Marit de siste nettene hvor en og en av publikum bare gikk ut mens vi drev og tullet opp på scenen og Ture drev og tisset hele tiden og når Marit glemte å spille piano så satt seg bak et trommesett og begynte å prøve å nå frem til piano så ble det bare kaos så det sier litt om hvor mye det betyr for meg å svare og spille flere dager. Thanks.